Betinget sannsynlighet, kapittel 4. Da slår vi opp på side 103 i kompendiet. Betinget sannsynlighet. Side 103, det vil si vi kan gå rett på side 104. Betinget sannsynlighet, og vi starter med et eksempel. Altså, betinget sannsynlighet, sånn som det står helt øverst her. Noen ganger har vi tilleggsinformasjon om det som har skjedd. Og dette vil påvirke sannsynligheten. Og det stemmer jo med intuisjon. Jo mer vi vet, jo mer presis kan vi være i forhold til sannsynligheten og våre prediksjoner. Og i den sammenheng så snakker vi da om betinget sannsynlighet, og la oss starte med et eksempel. Og vi ser på eksempel 1 på side 104. Kan alle slå opp på side 104. Bedriftsdivisjonen i Sparebank Møre deler sine kunder i gode kunder og dårlige kunder. I tillegg deles kundene inn i de kundene som har stor omsetning og de som har liten omsetning. Og selvfølgelig, det banken ønsker er jo store kunder som er gode kunder. Det er de som er mest verdifulle for banken. Den totale bedriftskundemassen for Sparebanken Møre er gitt i denne tabellen. Eksempel, side 104. Og da har jeg lyst til å starte med å se på den der, og da ser vi det at jeg har lyst til å starte med å definere begivenhetene. Det var oppgitt i teksten, men jeg vil eksplisitt skrive ned begivenhetene. Og det er på en måte steg 1, vi må analysere problemet. Hvilke begivenheter er hensiktsmessige å definere her? Og vi har allerede gjort antydningene i innledningen til teksten, der det står at gode kunder, at A er gode kunder, altså den begivenheten at vi har en god kunde, og som sagt, begivenheten er et ganske bredt begrep i sannsynlighetssammenheng. Det kan være, som sagt før, alt mulig rart. B, det er også en kunde som har stor omsetning. Nå har vi fått en veldig god start på problemløsningen i denne oppgaven. For vi har definert om stemmer riktig og hensiktsmessig begivenhetene. For kapittel 4 er i likhet med kapittel 3 sannsynlighetsregning. Og vi regner på sannsynligheter for mengder, om du vil, eller sagt på en annen måte, vi regner sannsynligheter på begivenheter. A og B og C og så videre. Og derfor så må vi definere oss hensiktsmessige begivenheter. Og her er A-begivenheten gode kunder, og B-begivenheten stor omsetning. Vi har en grov inndeling her, så vi, selv om det er en glidende skala, at du har sånn halvgode kunder og sånne ting, så gjør vi det her enkelt for oss nå. For alle aspektene der er ikke veldig viktige for forståelsen sin del. Men la oss bare grovt sett dele inn i to kategorier. Gode kunder, dårlige kunder. Stor omsetning, liten omsetning. Da tipper jeg at jeg ikke trenger å si så mye om hva A not er. Altså hvis du ikke er en god kunde, da er du derimot en dårlig kunde. Hvis du ikke har stor omsetning, da har du derimot liten omsetning. Så jeg har ikke tenkt å skrive opp dette her engang i hva det betyr. For det at når vi har dette, så gir A not og B not seg selv. Nå skal vi regne ut en del sannsynligheter basert på den tabellen der.
så skal vi bruke det eksempelet der til å vise og komme frem til og sannsynlighetsgjøre eller rettferdiggjøre noe som vi skal ende opp i som heter multiplikasjonssetninga. Vi har i kapittel 3 lært om addisjonssetninga. Og addisjonssetninga var å legge sammen sannsynligheter, og vi hadde den generelle og den spesielle. Addisjonssetninga, den har en analog bror i multiplikasjonsverden, og den kaller vi da selvfølgelig multiplikasjonssetninga. Og den har da ikke med pluss å gjøre, men med ganging å gjøre. Og i likhet med sin addisjonsmessige bror, så har også multiplikasjonssetninga en generell multiplikasjonssetning og en spesiell. Så måten vi skal komme frem til multiplikasjonssetninga på, er å se på et eksempel, og så ser vi den generelle tendensen, og så skal vi formulere setninga etter det. La oss se på den første her. Det 21 her. Hva 21? Hvis du ser på 21 der, hva vil dere si at Sparebanken Møre har 21 av? Det er riktig. Sparebanken Møre har 21 kunder som både er gode kunder og har stor omsetning. Med andre ord, det 21 stykker som har A og B. Så hvis vi går på 15. 15, hva er det? Det er riktig. Og la meg si det høyt så alle hører det. 15 stykker. Sparebanken Møre har 15 kunder som har stor omsetning, men som dessverre også er dårlige kunder. Det betyr dårlige kunder er jo A-nått, så det er A-nått og B. Her er det tilsvarende. Her er det liten omsetning, altså det er B-nått. Så en liten ting. Hvis jeg kanskje lager den litt mindre sånn. Hvor mange gode kunder, uavhengig av omsetning, hvor mange gode kunder har Sparebanken Møre totalt? 34, ja. Da summerer vi bare 21 og 13. For det at når vi spør spørsmålet hvor mange gode kunder har de, da bare spør vi om hvor mange som er gode, helt uavhengig om de er dårlige, eller nei, om de har stor eller liten omsetning. Det er helt rett. Og hvor mange kunder har Sparebanken Møre totalt sett som har stor omsetning? Det er 36. For jeg spurte ikke om av de 36 hvor mange er det som er gode kunder og hvor mange som er dårlige kunder. Jeg spurte bare hvor mange har stor omsetning. Uansett om de er gode eller dårlige kunder eller ikke. Og da ser vi bare summere her. Så, en liten ting, en liten digresjon før vi går videre. For det at det blir så mange detaljer nå at det er lett å miste oversikten. Og det jeg skal si er det at når vi er ferdig med kapittel 4, da er det så mye formler inne i bildet. Addisjonssetninger, komplementsetninger, oppsplitting av utfallsrom, totalsannsynlighet, tvillingssetninger. At vi skal lage et kart sammen. Når vi er ferdig med kapittel 4, for å få liksom verdensbildet. Men vi må gjennom kapittel 4 først. Dette her, som er veldig viktig også å kunne skille mellom to situasjoner. Er dette her en sannsynlighetsfordeling, eller er det en tellesituasjon? Det er en tellesituasjon, ja. Det er helt riktig. Og hvordan ser dere at det er en tellesituasjon? Det er helt riktig, og det sier høyt så alle hører det. Det er antall og ikke sannsynlighet. For det kan ikke være sannsynlighet dette her, for en sannsynlighet er ikke 15. En sannsynlighet er ikke 31, eller 21 og 13 og 17.
En sannsynlighet ligger alltid mellom 0 og 1, ja. Slik at hvis vi ser på øving 2, som vi skal se på senere i dag, oppgave 1. Det her da, hva er dette for noe? Hva slags tabell er dette? Er dette en tellesituasjon, eller er dette en sannsynlighetsfordeling? Der er en sannsynlighetsfordeling. Det er riktig. Så da regner vi på sannsynligheten, skal jeg til å si, på vanlig måte. Men her, tilbake til eksempelet vårt med Sparebanken Møre, så er en tellesituasjon. Og da er det antall gunstige delt på antall mulige. Enig? Så vi må greie å se på situasjonen når vi har en sannsynlighetsfordeling, når ting ligger mellom 0 og 1, og når er det vi har en tellesituasjon, for da er det bare antall. Greit. Oppgave A, eller romertall 1, er det vel kallet det kanskje. Romertall 1. Finn P av A. Og er det dere som kan si hva det betyr? Sannsynligheten for å trekke en god kunde. Det betyr at hvis vi tar urnemodellen og har noen kuler ned i en urne, og så trekker vi og så videre. Det er det spørsmålet om her. Ok, man tar en tellesituasjon. Ok, hvor mange gunstige har vi her på A? Ok, enig i det. Hvor mange A-kunder har vi? Altså, hvor mange gode kunder har vi? Totalt? 34, ja. For det antall gunstige her er altså antall gode kunder. For A er jo per definisjon gode kunder. Men hvor mange kunder har vi totalt hele Sparebanken Møre? 66. Og det her er kalkisk arbeid og 0,52. Bra. Romertall B. P av B. Nå skriver vi antall gunstige på antall mulige. Og hva er antall gunstige for B, som er altså stor omsetning? 36. Delt på totalt er... Setter vi inn det i kalkis, så får vi 0,55. Romertall 3. Hva er sannsynligheten for A og B? At du er en god kunde og stor omsetning, altså idealkunden deres. Hvor mange har vi av dem? 21, ja, stemmer. Og totalen er fortsatt veldig enkel, nemlig 32. Og satt vi det her inn i kalkis, så får vi 0,32. Det betyr at 32%, om du vil, av kundene deres er både god og stor omsetning. Romertall 4. Det her har dere ikke sett før. Men la oss se på dette her. Gitt at vi vet at en kunde har stor omsetning, og det her notasjonen, den streken der, og det som står til høyre for streken, det er på en måte det vi vet. Så det jeg har lyst til at dere skal gjøre er på side 105, på ligning 4-4, så skriv en sånn en, som det her, og så har pil ned, og så skriver du vet. Ligning 4-4, side 105.
den streken der kan vi i alla fall ha som huskeregel att det är gitt att streken eller vet att streken. Så det betyder att visst vi vet att vi bara har B, att vi bara har kunder med stor omsättning, vad är då sannolikheten för att vi träcker en god kunde? Och nu har jag väldigt lyst att vi sammen ska skriva, lägga ett enkelt tegning helt nederst på sidan 105. Här är det lite plats. Och det angrar jag på att jag inte skrev i kompendiet, men saken är följande. Jag vill faktiskt tegna den här för att spara lite plats. Här är urnan vår. Och i utgångspunkten så har vi här hur många totalt. Ja, jag ska ta upp igen tabellen, men som sagt, skriv det här nederst på sidan 105. Där har vi lite plats. Det är två små urnar vi ska tegna, så jag tror det är god nog plats. Totalt så är det 66 kulor här nu. Det vi gör nu är att gitt att vi vet att vi bara har B-kunder, så tar vi den stora urnan och lagar en lite mindre här. Och här har vi bara B-kunder. Här har vi allt, alltså A och B. Men den lilla urnan, där har vi bara B-kunder som vi vet är B. Och hur många B-kunder har vi totalt? Det är 36. Men B-kunder kan både vara A-kunder och A-not-kunder. Av de 36 så är det, kan det både vara goda och dåliga kunder. Men vi vet att fällesnamnaren för alla B-kunder är att de har stor omsättning. Så i denna urna har vi plockat ut kun de kunderna till Sparebanken Møre som har stor omsättning. Här är det bara stor omsättning kunder. Och visst vi då bland dem 36, för vi vet att vi bara har de 36 kunderna med stor omsättning. När vi då tar handa vår ner i denna urna och plockar ut en tillfällig kule eller tillfällig kunde. Vad är då sannolikheten för att denna kula I får I handa är en god kunde? Det är det jag spör om nu. Och detta är fortsatt en tellesituation. Så det är fortsatt antal gunstiga delt på antal möjliga. Och hur många har vi här som har, och då visste vi här nu antal gunstiga, då må vi ha dem som både har så vi vet har stor omsättning och är A-kunder. Och bland dessa 36 stora omsättningskunder, hur många goda kunder har vi? 21, ja. Och nu kommer det vanskliga frågan. Hur många kunder har vi totalt i denna? För nu är det denna urna vi ser på. Och detta är hela världsbilden vårt. Hur många är det nere I nå? 36. Det är rätt. I matta I fjor så lærte jeg at hvis vi har en brøkk, så har vi lov å gange, ikke plusse,
Man ganger med tall både opp og nede hvis det samme tallet er, eller hvis det tallet er det samme. Dere skal snart forstå motivasjonen på hvorfor jeg akkurat ville gange med 1/66-del oppe og gange med 1/66-del nede. For da husker vi fra matta at den 21-eren her kan bare gå dit, og den 36-eren her kan bare gå dit. Og 21 ganger 1 er jo 21, og 36 ganger 1 er 36. Kjøp dere den. Ser dere hva jeg gjorde her? Del. Hva er det for noe? Dette er A og B. Det her, hva er dette? 36/66-del. Det er B-sannsynligheten. Med andre ord, jeg kan skrive at det grønne her, det er jo ikke annet enn og-sannsynligheten delt på b-sannsynligheten. Kan ta og regne ut det tallet her, da. Og da har jeg ikke trengt å gjøre noe mer enn dette. Hva er 21 delt på 36? 0,58. Gitt at vi vet at det er bjørnar, altså at vi tar ut en litt mindre urne der vi vet at det er bare B-kunder, altså med stor omsetning. Når det er en sånn strek, så kalles det betinget sannsynlighet, når vi vet noe. Og en betinget sannsynlighet er bare brøkken mellom og-sannsynlighet og det vi kan kalle ubetinget sannsynlighet, eller det vi tidligere også har kalt det før vi hadde det begrepsapparatet, individuell sannsynlighet. Individuell sannsynlighet, det var bare et ord vi brukte, for det at når vi holdt på med kapittel 2, så hadde vi ikke introdusert begrepet betinget og ubetinget sannsynlighet. Men når det står bare P av B sånn som dette, så er det ubetinget sannsynlighet. Ubet, kan dere gjerne skrive på side 105, tror jeg det, sannsynlighet. Hvis vi nå tar den setningen her, la meg bare skrive ned en setning her på litt kompakt form, at denne tingen her, med to strek, det var 5 meter med regning etter, så jeg skriver det bare litt kompakt. Det var at P av A gitt B, det er lik P av A og B, delt på P av B. Hvis de nå tar den setningen her og ganger med P av V på begge sider, det har jeg lov til. Det vi lærte vi om i matta, gjorde vi ikke det? Jeg har lov å gange med P av V her,
Og hvis jeg ganger med et tall eller et uttrykk på den ene siden av ligningen, hva må jeg gjøre da på andre siden av ligningen? Da må jeg gjøre det samme. For A og B, nå jeg på side 106. Så på den ene siden av denne ligningen, så hva det eneste som overlever på den ene siden? Og sannsynligheten. Og B er lik. Og hva er det vi har på, hva er det som overlever på den siden her? Jo, begge uttrykkene da. Men jeg har bare lyst til å, ja, begge uttrykkene. Men jeg har lyst til å snu på dette her, og skrive den først, og så snu på det sånn. Av den enkle grunnen som dere vet, at 7 ganger 3, det er samme som 3 ganger 7. Right? Og da skriver jeg det her, P av A gitt B, gange P av B. Dette her, som på side 106, kalles multiplikasjonssetninga. Multiplikasjonssetning. Side 106 er en veldig viktig setning, multiplikasjonssetninga, og den er analog med addisjonssetninga, som vi lærte om i kapittel 3, kapittel 2. Er det noen som har lyst til å stirre denne ligningen i senk og fortelle med motivasjon til navnet multiplikasjonssetning? Hvorfor har den setningen her fått det navnet multiplikasjonssetninga? Hvis de nå tar opp, det kan jeg ta og gjøre. Det trenger ikke dere å gjøre. Jeg kan ta og søke på addisjonssetninga. Skal ta og finne neste i den generelle, da. Den her, det den generelle. Dere skal få slippe å ta opp den der. Det kan jeg gjøre for dere, som sagt. Hvorfor kalles den der addisjonssetningen, tror dere? For det har med plussing å gjøre. Vi bare plusser sannsynligheten. Eller minus da, for vi trekker fra denne overlappen og så videre. For å unngå dobbelttelling. Så den kaller addisjon, fordi at det er tross alt plussing av den ene, pluss den, altså den ene pluss den andre, og så minus noe overlapp da. Hvorfor kalles denne addisjonssetninga? Nei, multiplikasjonssetninga? Multiplikasjon. Og hvis dere vil, så kan dere slå opp på side 100, på side 69, og så kan dere skrive her med pil om dere vil, addisjon på side 69. For plussing er jo sånn vi, er egentlig et ord som ungene bruker, det er det egentlig heter, det er addisjon. Men når vi bruker ordet plussing, så skjønner jo folk hva vi mener, men det egentlig heter addisjon. Så den heter addisjonssetninga. Dette bruker også ordet ganging, men det egentlig heter er multiplikasjon. Derfor så kalles denne setningen multiplikasjonssetningen. Denne gir sammenheng mellom og eller. Slik at denne sier noe om og-sannsynligheten.
Så både additionssetningen sier noe om og-sannsynligheten, og multiplikasjonssetningen sier også noe om og-sannsynligheten. Og da spørsmålet er, når skal vi bruke den ene, og når skal vi bruke den andre? Begge sier jo noe om og. Det er helt rett. Og det skal jeg si så alle hører det. Vi må se på hvordan led vi har fra før av, hva som er oppgitt i oppgaven, eller hva vi vet utenfor den situasjonen vi er. Så hvis vi vet den betingede sannsynligheten, og vi vet den ubetingede sannsynligheten, hvis de to er oppgitt, og så spør oppgaven om dette, ja, da er det bare ganger sammen, så er vi i mål. Hvis vi derimot vet eller sannsynligheten, og de to ubetingede sannsynlighetene A og B, og oppgaven spør om og sannsynligheten, ja, da er det denne setningen som vi kanskje lurer å bruke. Det er et veldig godt spørsmål. Gjelder den her bare når A og B er ubetinget? Et godt spørsmål. La oss se på side 106 en gang til. La oss se på side 106 en gang til sammen på formuleringen av setningen. Ok, gjelder hvis du bare har betinget led. Det er et godt spørsmål, men den skal svare på det ganske snart. La oss se på setningen på side 106. Får A og B gjelder? Står det noen forutsetninger for at det der skal gjelde? Er det noen betingelser på begivenheten A og B for at denne setningen skal gjelde? Ja eller nei? Er det noen betingelser? Er det noen disjunkthet for eksempel? Er det noen uavhengighet som vi enda ikke har definert? Står det noen betingelser her? Nei. Det står bare, har vi to begivenheter, og whatever to begivenheter er, så gjelder pam, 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 pam. Altid. Sett ei alltid snakkeboble på denne, på side 106. Altid. Bare vi er i en sånn situasjon, riktig nok da. Så vi må være i en situasjon der det her er tilfelle at vi snakker om begivenheter, men som sagt, begivenheter kan være alt mulig rart. Gjeld alltid. Gjorde ikke vi det der i kapittel 2 av det med sannsynlighetsregning, at vi gikk gjennom hver enkelt læresetning og satt en alltid eller ikke alltid på de forskjellige setningene? Er det noen som husker i hvert fall en setning da, som hadde en betingelse? Er det noen umiddelbart kommer på noen fra kapittel 2. Ja, spesielle, ja. For det er bare et spesialtilfelle. Og det gjelder hvis og bare hvis vi har en spesiell situasjon. Og når var den spesielle addisjonssetningen gjeld? Noen disjunkt, ja. Det er rett. Og hva betyder disjunkthet da? Altså, sånn, hvis vi ser på et mengdediagram. At de ikke overlapper. Det er rett. Kanonbra. Men den her, den gjelder alltid. Er dere enige i følgende? Skal vi se om vi får plass til det. Er dere enige i følgende? Jeg er nødt til å ha litt. A og B. Det er en mengde. Er dere enige i at det er det samme som B og A? Altså hvis du er en god kunde og har stor omsetning, er dere enige at det er likhet her i den forstand at det er samme som du har stor omsetning og en god kunde? Det er den mengdemessige analogien til denne multiplikasjonssetningen for vanlige reelle tall. Altså dette her, reelle tall, altså vanlige tall. Den er kommutativ. Det betyr at 7 ganger 3 er samme som 3 ganger 7. Rekkefølgen spiller ingen rolle, og det skjønner vi.
Så det her gjelder for reelle tall. Det her, A og B, er jo mengder. Og vi snakker om mengdediagram eller Venn-diagram. Så det her, det er mengder. Og da bruker vi mengder, så bruker vi som regel store bokstaver. Og du ser at A og B og B og A, rekkefølgen her spiller ikke noen rolle, også når det gjelder mengder, på samme måte som det for vanlige reelle tall, også ikke spiller noen rolle om du har det ene eller det andre først. Det høres kanskje helt trivielt ut dette her, men grunnen til at jeg sier litt at det her er litt viktig, er at da kan vi ha på en måte en speilversjon av den setningen her. For hvis vi da har P av B og A på den måten her, så ser vi at her har bare A og B byttet plass. Så der det før sto A, står det nå B og omvendt. Så hvis vi ser på den der da, så blir det P av A. Ja, men den bytter jo bare om til B, det er bare et navn. Navnet sammen med ringen. Gitt at vi vet Arne, multiplikasjon P av A eller B. For A og B skulle bytte plass. Jo, men den her da, vi har jo sagt at når det er og, og-ing som tilsvarende ganger kan du si for reelle tall, så er jo A og B samme som B og A. Det spiller ingen rolle. Ja, men da bytter vi seg her da. Så har vi lov å bytte om. A. Og B. Dette er samme setninger, men speilbroren om du vil. Legg merke til en ting. Det er i hvert fall min huskeregel, og dere kan gjerne få bruke den. Min huskeregel er at det som står her, hvis det står B der, så skal det stå B der. Hvis det står A der, så skal det stå A der. Det er min huskeregel. Med andre ord, det du vet, altså det som står der, må også stå der. Så det jeg har gjort da, i mine notater, dere kan velge om dere vil gjøre det, så har jeg bare tatt en pil sånn, slik at det som står der må også stå der. Det er min huskeregel. Det som står der må også stå der. Og dere kan gjerne bruke den pilhuskeregelen om dere ønsker. Jeg tror jeg sa det også i batta i fjor, at det at 7 ganger 3 og 3 ganger 7, og faktisk er det samme både for reelle tall, altså vanlige tall, og for mengder. I hvert fall for det her, så virker det helt 7 ganger 3 og samme til 3 ganger 7, det er jo 21 begge deler. Ingen tvil om det. Men det her er såpass djupt og såpass ikke trivielt i andre sammenhenger når vi begynner å bevege oss for andre objekt i matematisk innen verden. Og det her er et objekt i den forstand at det er en mengde. Det her er et objekt i den forstand at det er et reelt tall. Men et objekt kan også være operatorer. Og en derivasjonsoperator er et eksempel på et annet type objekt. Det at da for en del objekt du ikke kan gjøre dette her, det er så djupt at det er det som er en stor ting innenfor teoretisk fysikk som innrimer fra dag til dag, og som dere kanskje har hørt om kvantemekanikk, der ting er veldig rart. Og grunnen til at kvantemekanikk er så rar,
Dere har sikkert hørt om kvantemekanikk, men dere kanskje ikke vet hva det er, men dere vet at det er mye rart. Det stammer fra det faktum at en del objekt ikke har denne egenskapen. Derfor er det her faktisk ganske djupt. Men i vårt tilfelle, som dreier seg om reelle tall, og i våre tilfeller som også dreier seg om mengder, så spiller ikke rekkefølgen noen rolle. Og derfor har vi sånne speilbrødre som dette her. Men noen tilsvarende speilbrødre finnes ikke i kvantemekanikken. Og da skjer det store ting. Så det er derfor jeg gjør et lite nummer ut av dette her, at fordi at det er kommutativ, som det heter, at 7 ganger 3 er 3 ganger 7, så får vi sånne speilbrødre, og det kan hjelpe oss i statistikken. Og det skal vi se på litt nærmere i øvingene, og så tar vi oss en pause.